Hei og velkommen til Bokfrokost. Vi skal i dag snakke med Levi Henriksen, en av våre aller største historiefortellere, om hans seneste bokutgivelse La meg få vandre i min sannhet. Det er en samling tekster og fortellinger der Henriksen blant annet skriver om sin vei mot å bli forfatter og musiker, om bøkene og sangene han har skrevet, om filmer, om Kongsvinger og om litterære og musikalske forbilder. En litterær selvangivelse ble boken kalt i en anmeldelse. Velkommen, Levi. Tusen takk. En bok om ditt forfatterskap og veien dit. Det er vel ikke helt tilfeldig at en slik bok kommer i år, for du feirer nå nemlig 20-årsjubileum som forfatter. Mm. Gratulerer, får man vel si. Tusen takk. Du debuterte i 2002 med novellesamlingen Feber, og i 2004 så kom din første roman Snø vil falle over snø som har falt, som du jo fikk bokhandlerprisen for. Ja. Så du begynte jo på mange måter med et smell, men veien dit var jo ganske lang. Kan du fortelle litt om hvordan og hvorfor du ble forfatter? Det tror jeg. Altså, jeg tror faktisk at alle mennesker har noe som de er flinkere til enn andre ting, og min greie har liksom alltid vært det å fortelle historier. Vokse opp med min bestefar, som jo blir behørig omtalt i denne boka, som var en forteller av Guds nåde, kan man vel si. Han var en sånn fyr som trodde både på Jesus og på nissen. Eneste forskjellen var at han aldri hadde møtt Jesus ansikt til ansikt. Så jeg kommer fra en sånn veldig sånn fabulerende historiefortelling da, som han frontet, samtidig som han var dypt kristen da. Og så fikk jeg jo tydelig en forståelse for at jeg var flink til å fortelle historier, at jeg faktisk kunne få voksne til å le, så jeg var jo et slitsomt barn selvfølgelig i bursdagsselskaper og sånt nå. Og det har vel liksom alltid hatt den drømmen i meg på et vis, eller i hvert fall ganske lenge da. Da jeg gikk i tredje klasse så begynte jeg å skrive min første Hardegutt-bok. Det var bare på tre kapitler, men det var liksom en sånn helt sånn spesiell følelse å sette seg ned og tenke at nå skriver jeg bok. Og etter hvert men jeg tror også det har vært veldig viktig at jeg alltid har vært veldig glad og opptatt i å lese. Jeg var jo da, kjørte buss fra Granli inn til Kongsvinger hver dag, og eneste fordelen med det var at vi fikk lov til å gå på biblioteket i hvert langfriminutt, og til å begynne med så var det jo utelukkende for å låne bøker og låne kvota hver gang. Etter hvert ble det jo mer for å høre på typ Purple og sånt noe, når de fikk vinylspiller og sånt noe der. Men, så det er en blanding med det å være født med et slags talent da. Når det gjelder å fortelle, en god fantasi, alltid hatt en god hukommelse, alltid hatt veldig interesse for dette. For jeg elsker å sitte og høre bestefaren min fortelle historier, og det gjorde ikke de tre søskenbarna mine som vokste opp der. Så jeg tror det er en blanding av alt det der, og en slags nysgjerrighet, og ikke minst en veldig sånn glede over å lese bøker og høre musikk, at jeg fortsatt er en sånn, mangler bedre ord, fanboy, har nok, alt dette har vært liksom medvirkende årsaker. Og du jobbet jo også som skrivende når du debuterte som forfatter, du jobbet vel i Glomdal, var det det, som journalist? Ja. Og du debuterte i relativt moden alder, du var 38 da den første boken kom. Hva tenker du om at suksessen kom da du var voksen? For meg var det veldig bra. Hadde jeg liksom debutert som 23-åring og blitt sånn og skrivet en genierklært første roman, så ville to ting skjedd. Det ene var at jeg ville blitt fullstendig uspiselig som menneske. Jeg holdt jo på å ta av bare med å være beskjeden rockestjerne i Kongsvinger, og da ville alle de andre bøkene etter den genierklærte første boka, det ville handle om hvor vanskelig det er å være forfatter, og hvor vanskelig det er å skrive, og det er det verste en forfatter kan skrive om. Jeg ville heller få trukket ut neglene mine enn å måtte lese en bok om en forfatter som ikke klarer å skrive. Så jeg, ettertid så er jeg veldig, veldig glad for at jeg drøyde, og av en mystisk grunn, eller det er kanskje ikke så mystisk, kanskje har jeg vært ekstremt produktiv. Jeg har jo enda ikke, og det er nesten litt farlig å si, men jeg har enda ikke gått på denne serien da. Nei, for siden du debuterte så har det kommet mange bøker, noveller, romaner, barne- og ungdomsbøker, to diktsamlinger vel, tekster, fortellinger og essays. I tillegg til sangtekster selvfølgelig.
Og så må vi jo selvfølgelig, når vi skal snakke om forfatterskapet ditt, så må vi snakke litt om Skogli. Du skriver litt om det. Altså det første du gjorde i din litterære produksjon. Ja. Og da skriver dette ordet Skogli. Kan du si litt om det? Altså jeg var på jobb den gang, så jobbet jeg i avisa Østlendingen i Kongsvinger, og da hadde jeg, dette var jo lenge før, folk hadde jo ikke PC-knapp, så vidt jeg husker, det er så lenge siden, så jeg nesten glemte hvordan det var, men jeg hadde ikke engang skrivemaskinen hjemme da, så på den tiden så drev jeg da og skrev liksom tekstene mine for hånd liksom da, og hadde lest at Hemingway gjorde det, men det å skrive for hånd gjorde ikke meg noen bedre forfatter, men da var jeg tidlig på jobb, og da tenkte jeg at nå skal jeg liksom skrive, og da drev jeg på en roman som heldigvis aldri ble noe av, som skulle hete Siste dager i paradis, men da glemte jeg det, hadde jeg selvfølgelig klart å glemme manuset mitt hjemme, så jeg bare liksom satt der og skrev ned det første som slo meg i huet, og det var da Skogli, og det var jo lenge før jeg debuterte, men jeg kom jo fra et sted som heter Granli, så Skogli er jo ganske likt det egentlig, men det fortsatte jo å bære med meg etter hvert da, så men jeg har også kalt stedet jeg kom fra Roligrud, og i Glåmdalssammenheng så kalte jeg det Magerdalen, så jeg har alltid liksom hatt et sånn fiktivt navn på bygda jeg kommer fra da. Og denne geografiske tilknytningen var vel også noe du fikk fra din bestefar som du nevnte i sted, altså pinsevernhøvding Andreas Thorsen. Fordi de historiene han fortalte var vel både en sånn, det var vel en undring og stolthet der, både over slekten og over de traktene du kom fra, vel? Absolutt. Isabella Jende sa jo en gang at med en familie som min, så trenger man egentlig ikke fantasi, og litt sånn har det også vært med meg. Men det er som du sier, det er en sånn, jeg vet ikke om stolthet er det riktige ordet, men for bestefar så var det en slags selvfølgelighet i det å fortelle historier fra nærområdet, og sånn var også onkel min, det å gå på butikken for han var jo nærmest som en verdensomseiling for andre, så det har vært en slags, fra Thorsens sida, altså mammas sida av familien, har det alltid vært en sånn veldig fortellerglede da. Ja, litt apropos dette, så er jo noe som alltid har vært til stede i forfatterskapet ditt, det er en slags, om ikke en lengsel, så er i hvert fall en veldig en dragning mot fortiden på et eller annet vis, at fortiden representerer noe varmt og lunt, og at det ikke minst er noe som har gått tapt på veien. Det er veldig viktig for at mennesker har både røtter og føtter, har du sagt et sted. Hva mente du med det? Jo, altså, vi kommer jo fra et sted, der har vi jo røttene våre, men hvis du bare har røtter og ikke bruker føttene dine, da sitter du jo liksom dønn fast, og jeg vet ikke om jeg liksom er helt enig med det at jeg liksom ser på fortiden nødvendigvis som lun og varm og sånt, men jeg er opptatt av det, hva fortiden gjør med en, og hvordan det preger oss videre liksom, og jeg tror det er enda sterkere på bygda kanskje enn i byene, at du liksom i hvert fall nesten helt opp til min generasjon har liksom båret på, hva skal vi si, forfedrenes synder da, at du liksom at man blir husket fra noe onken eller faren din gjorde, liksom, at det liksom blir et slags stigma som du bærer med deg. Da. Samtidig som jeg skrev den forrige boka, 12 ord fra Oscar Mayer, som jo krigen var veldig viktig, så brukte jeg jo dette William Faulkner-sitatet om at fortiden er ikke død, den er ikke engang 40, og det synes jeg er veldig sånn godt sagt. Altså. Så jeg føler at jeg er veldig heldig som bor i Kongsvinger som forfatter og musiker, fordi det er så mye historie rundt her på alle mulige måter med festningen, nærheten til Finnskogen, krigshistorie var og alt, så det er et bra, veldig bra sted å bo på for en forteller. Men det går også flere tråder gjennom forfatterskapet ditt, brødre, sønner, fedre, mødre, kjærlighet, tap, familien selvfølgelig, og alltid musikk. Ja. Og selvfølgelig også, og dette er du sikkert lei av å snakke om, men jul er også veldig viktig i forfatterskapet ditt. Og litt i sammenheng med det for tidlig som vi snakket om, og siden vi nå en gang skal snakke litt overordnet om forfatterskapet ditt, og ikke minst siden vi nærmer oss høytiden, så må vi innom jul. Hva er det med jul, tror du, i forfatterskapet ditt? Hvorfor har det blitt såpass viktig? Altså, det er liksom helt tilfeldig. Det er som en musiker liksom
får en låt som ikke representativ for musikken din I det hele tatt, og så blir liksom folk elsker å høre det og det. For det var jo helt tilfeldig at jeg begynte å skrive julenoveller, det var jo min forrige redaktør, Oddvar Aurstad, som hadde det forslaget, og så det ballet på seg da, for den første samlingen med julenoveller, bare myke pakker under tre, den kom året etter Snø vil falle over snø, som alt, som jeg og da ble helt overveldet av den suksessen den boka ga meg, så visste ikke hva jeg skulle gjøre egentlig, så jeg skrev julenoveller da, og siden det har jeg liksom måttet holde på med det liksom, fordi det jo alltid, det har jo ikke gått ett eneste år etterpå uten at noen bestiller en julenovelle, og det har jo kommet to samlinger utelukkende med julenoveller, og det jo typ de vanlige novellesamlingene mine også, men veldig sånn kort fortalt, det som veldig takknemlig med jula, at du har alt med en gang, at du liksom med tre setninger kan liksom så skjønne leseren akkurat hva dette handler om, fordi alle har et forhold til jul med alle sansene, altså luktene, smakene, det å komme hjem, hvor mye større gleden hvor mye tristere man blir, de som ikke har noen å dele den med, så det liksom, det veldig takknemlig, et takknemlig sted for å kalle det å skrive noveller fra, da. Så det har bare blitt sånn, og jeg vil nok sannsynligvis fortsette å skrive julenoveller resten av julenoveller, og så ble det jo også en film av bare myke pakker under tre, da, et hjem til jul, som jeg synes ble en god julefilm. Men på tross av disse trådene man kan si gjennom bøkene dine, kan du se at det har skjedd en utvikling I forfatterskapet ditt I løpet av disse 20 årene? Ja, det må jeg virkelig håpe, fordi jeg leste de to første bøkene mine, Feber og Ne, på lydbøker. Og da var det liksom sånn der, oi, det var selvfølgelig sånne ting med en del uttrykk man brukte da. Ikke minst å beskrive mennesker av en annen hudfarge, for eksempel, som tenkte, oi, skrev jeg virkelig det, liksom. Men det var nok en mye mer sånn kåtskap i historien min før også, men jeg vil jo, hvis ikke det det jo trist, hvis jeg ikke har blitt en bedre forfatter, at jeg forteller bedre, og jeg føler meg også at jeg blir tryggere og tryggere og blir mer og mer stilsikker for hver bok som går. Da. Men temaene vel I mange måter det samme, og jeg vel sannsynligvis verdens letteste forfatter å parodiere. Det bare å tegne opp et bygdemiljø, og så har det noen som opptatt av musikk, og så det en mann som ikke helt får det til, og så det kanskje jul, og så han veldig glad I Amerika, da har du liksom som trenger å skrive en god Liv Henriksen-historie. Men du har jo også, tror jeg da, kanskje begynt å skrive litt mer med, litt tettere på deg selv, rett og slett. Du har skrevet en roman som spinner ut fra en fortelling om din far, du har skrevet litt basert på noe fra din mors historie. Kan det stemme? Det litt vanskelig, og det så vanskelig liksom å analysere seg selv, men det I hvert fall da sant at jeg har skrivet, at de to siste romanene mine handler om først om min far og så min mor, liksom. Men som forfatter så, alle ting, alle opplevelser man har gjort, jo liksom som en bank for en, som en forfatter, et innskudd du gjør, og så tar du ut rentene når du trenger det, liksom, så... Jeg skammer meg, eller jeg har vel strengt tatt etter at jeg debuterte, så har jeg aldri skammet meg over hvor jeg kommer fra, men igjen, jeg skjønner at dette her jo like særegent det som å ha vokst opp på tre rom på Grünerløkka, eller tre rom, ja, det sikkert det de gjør for Grünerløkka. Men det har nok også med en viss sånn trygghet som forteller å gjøre at dette her kan jeg fint fortelle om det, jeg kan fint ta utgangspunkt I det her, og lage historier av det. Men når det sagt, så håper jeg med hånda på hjertet at jeg aldri mer må skrive så nærgående på folk fra min egen familie, for det ikke bare lett å skulle gjøre romanfigurer av foreldrene sine. Kan du si litt om hvordan du jobber? Nå sitter du jo på kontoret ditt, men i romanene dine har du for eksempel ofte et helt konkret utgangspunkt, vet jeg, en anekdote eller et minne. Jobber du annerledes med noveller enn med romanene, for eksempel? Noveller er som å stupe. Jeg pleier å si at det å skrive noveller,
altså når det gjelder ting som vanskelig å skrive, så det letteste å skrive noveller, og så kommer handlelapper, så kommer romaner, og så sangtekster, og til slutt dikta. Men romaner, dette har jeg jo sagt mange ganger, men hvis jeg har et godt anslag, så føler jeg meg alltid trygg på at jeg kan skrive en novelle, og da trengs det ofte ikke mer enn det tre gode setninger til å starte med. Men så roman er jo, for først er det ikke så gøy å skrive, eller, for det er så innmari slitsomt og kjett og langtekkelig. Nå hørtes ut om jeg har verdens verste jobb, det har jeg ikke. Men det er veldig mye vanskeligere for meg. Da, men det er jo heller ikke noen følelse som bedre enn å få til en roman. Da, men det er liksom to helt forskjellige idretter, egentlig. Det er... Du kan si at det å skrive noveller er som å hoppe på ski, mens det å skrive romaner er kombinert. Liksom, først skal du liksom hoppe, og så skal du gå og være remmer og tøy i flere mil på langrennsski. Liksom. Så jeg har et naturlig anlegg for å skrive noveller, som er helt merkelig, mens romaner er for meg hardt arbeid. Men etter 20 år som forfatterlev, og med en såpass stor og variert portefølje som du har, er det noen av, eller en av, bøkene dine du har et spesielt forhold til? Ja, det er jo flere. Jeg har et veldig spesielt forhold til Snø, fordi den snudde liksom helt opp ned på tilværelsen min. Mm. Jeg gikk jo fra å være en velansett novelleforfatter til nærmest å bli popstjerne, liksom, og ha nesten sånn der carte blanche. Det var utrolig mye rare spørsmål man fikk etter det, og fortsatt å komme folk bort til meg og sier at ja, nå har jeg endelig lest boka di, og da trenger jeg aldri å spørre hvilken bok det er, for det er da Snø, da, og den er liksom min Lys og varme, eller Proud Mary. Jeg ser veldig takknemlig for den, fordi den har gjort meg i stand. Året etter så sa jeg opp jobben min og levde av det å være forfatter. Mm. Min favoritt blant bøkene mine er nok Karpesang, fordi det er første gang det å skrive en roman nesten ikke har vært jobb i det helt tatt, for det var liksom som å føle at jeg liksom tok inn hos de tre syngende søsken Thorsen, og som bare fortalte de historiene til meg. Mm. Og jeg er veldig fornøyd med den. Jeg synes den er en roman som er opprinnelig stolt av. Og helt til slutt må jeg bare få lov til å trekke fram en... Den ble jo ganske populær i Italia, og der var det en anmelder i en velrenommert italiensk avis som sa at det var den beste boka som skrevet om musikk siden Nick Hornby. Og hvis man samtidig da tenkte litt kjærlighet i Colans tid av Gabriel Garcia Marquez og Brother Where Art, da, og så hadde hun en bra pekepinn på hvor dette var, og det er det fineste noen gang noen har sagt om meg. Mm. Så tross alt slite, så er det romanen du sitter igjen med, altså? Ja, for det er så mye mer, altså jeg synes jeg skriver kjempe mange gode noveller som... Jeg er veldig opptatt av det at det skal være en liten twist, alle noveller som snur alt på hodet, liksom. Men igjen, det faller meg lett å skrive noveller, og romaner er, det tar så mye mer tid og mye mer konsentrasjon og alle ting, så det er, du kan si at jeg bygd veldig mange hytter som jeg er fornøyd med, men det er jo veldig sånn fint med de villene jeg faktisk har klart å sette opp på, da. Mm. Fin måte å runde av på, Levi. Takk for praten, og gratulerer med 20 år som forfatter. Tusen takk.